Vi i Arbeiderpartiet, vi satser på skole, og i denne perioden så har vi bygd ny, flott Vilberg ungdomsskole, og det var virkelig på tide, og det har blitt et fantastisk bygg. Så jeg tror nok det er mange elever som gleder seg til å begynne på skole igjen til høsten. Og i nærheten av skolen, veldig kort avstand, så har vi da Eidsvoll videregående skole, og den ønsker vi at skal bli pusset opp og modernisert, men det er fylket som eier den, og derfor må vi jobbe med fylkespolitikerne våre, og vi håper jo derfor at det blir Arbeiderpartiet som styrer fylket også. Og kort avstand fra både ungdomsskolen og videregående skole, så har vi da Tynsåkjordet, hvor vi skal bygge ny Vilberg barneskole. Og den trenger vi å bygge stor nok. Vi i Arbeiderpartiet har ønsket å bygge en større enn det som ble vedtatt, og vil kjempe for at den skal bli stor nok. I tillegg til det så ønsker vi da å gå sammen med fylket om å få laget en svær, flott flerbrukssal med idrettsanlegg rundt, slik at idrettslinjen på Eidsvoll videregående skole blir attraktiv å søke på, sånn at vi kan beholde Eidsvoll videregående skole og idrettslinjen for fremtiden. Men også sånn at ungdomsskolen og barneskolen og hele Eidsvoll kan benytte seg av det flotte idrettsanlegget. Så det håper vi å få til sammen med fylket. Og så håper vi at du stemmer både på fylket og på kommunevalget, og at du stemmer på Arbeiderpartiet.